Hva er egentlig forskjellen på en god og en dårlig leder? De fleste av oss har en ganske sånn klar oppfatning av om vi har en god leder, eller om vi har en mindre god leder. Eller hvis du er leder selv, så har du også kanskje en liten sånn oppfatning av hva er det jeg er god på, og hva er det jeg har et ganske sånn tydelig utviklingspotensial på. Forhåpentligvis har du det i hvert fall. Og det er jo også selvfølgelig sånn at den samme lederen, den kan jo oppleves og vil oppleves ganske så forskjellig blant de ansatte. Noen synes at den lederstilen er helt fantastisk, mens en annen ansatt vil synes at den lederstilen der, den passer ikke meg i det hele tatt. Men det betyr jo ikke at god ledelse bare handler om at det er et smaksspørsmål. For det finnes noen tydelige kjennetegn på hva er det gode ledere gjør, og ikke minst, hva er det det gjør med menneskene de leder? Så i denne episoden her, så skal vi se på 3 tegn som kan si noe, og kanskje gi deg litt mer sånn dybde i det om du faktisk har en god leder, eller om du kanskje har en leder som ikke er riktig så god, også kalt en dårlig leder, hvis jeg ikke skal være diplomatisk i det hele tatt. Men du, før vi går videre, hvis du liker den podcasten her, enten denne episoden her eller noen andre episoder du har hørt, så gå gjerne inn og gi en vurdering der du hører podcast, Spotify, Apple Podcast, hvor det måtte være, for det hjelper flere å høre denne podcasten her. Så tusen takk hvis du vil gjøre det til deg. Og nå er også Jobb med mening tilgjengelig som video på Apple Podcasts, så sjekk gjerne ut det også. Det setter jeg veldig stor pris på. Alright, back to business, folkens. Hva er det som kjennetegner dårlig ledelse? Vi begynner der i denne episoden her. For det er et prinsipp som jeg hørte for noen år tilbake, som jeg har fulgt, og det er fra en som heter Charlie Munger, som eller var, investor og Warren Buffett sin forretningspartner. Og det prinsippet, det går ut på noe sånt som at når du prøver å forstå hvordan du skal lykkes med noe, så kan det ofte være like nyttig å bare snu det spørsmålet på hodet, og rett og slett bare tenke, hva er det som gjør at jeg ikke lykkes med noe? Så i det tilfellet her, heller enn å tenke, hva er det som kjennetegner god ledelse? Så kanskje vi skal begynne med, hva er det som kjennetegner dårlig ledelse? Og hva gjør en leder som får mennesker til å miste motivasjon, til å slutte å ta initiativ på arbeidsplassen, eller rett og slett begynne å grue seg til å gå på jobb, eller i noen tilfeller slutte? Det er et spørsmål som er veldig verdt å ta på alvor. Mange jeg har snakket med de siste årene snakker jo om disse tingene her. At de kanskje har en leder som har ført til at de har begynt å grue seg til å gå på jobb eller slutte. Så derfor så kan det bli lettere å snakke om god ledelse også, når vi først ser litt på hva er det som gjør at ledelse ikke fungerer så bra. Så det første prinsippet her, det handler om at ledelse handler ikke om å sitte på toppen og bestemme og kontrollere alt. For det er litt sånn at vi ser jo ofte for oss ledelse litt sånn som toppen av en pyramide. At du har klatret i karrierestigen, og nå har du nådd toppen, og der sitter lederen på toppen, og de ansatte, de befinner seg under. Og det er litt sånn som når jeg tenker tilbake til et møte jeg deltok i for noen år siden ute på en arbeidsplass, hvor det var en leder som sa, jeg er leder, og dere er under meg. Om det kom uheldig ut eller ikke, så var det veldig avslørende i hvert fall for hvordan den lederen så på ledelse, og kanskje også litt sånn menneskesynet i det, rett og slett. Det var veldig tydelig at den lederen så på at den var på toppen av den pyramiden, mens de ansatte, de var under. Og et bedre bilde på ledelse her, synes jeg personlig, det er kanskje heller da å snu den pyramiden på hodet. Fordi når du er leder, så er jo ikke jobben din først og fremst å sitte og bestemme og kontrollere. Det kaller jeg å være sjef. Og som leder, ikke sjef, så prøver du å legge til rette for at folka du leder
at de kan gjøre en best mulig jobb. At du får det beste ut av folka dine. Og du skal selvfølgelig stille krav, du skal sette retning og du skal ta beslutninger, men det er litt sånn i motsetning til det vi har lært, så handler ikke ledelse i arbeidslivet først og fremst om hverken posisjon eller om status, men det handler egentlig om ansvar. Og her kan du putte inn hvilket som helst ord. Jeg har hørt mange som sier at ledelse er kjærlighet, ledelse er stolthet. Ja, sikkert. Jeg synes ansvar er et veldig godt ord for ledelse, fordi det er det mye går tilbake til. Og hva er ansvar? Det er i bunn og grunn å tåle konsekvensene av de valgene du tar og det du gjør, også når de konsekvensene er ubehagelige, og ikke å flykte fra det eller gjemme deg bak noen. Og her, kjære lytter, har jeg et lite skrekkeksempel, hvor jeg var ute på en arbeidsplass for noen år tilbake, og der hadde de en trusseløvelse, en sånn trusselsituasjon som var en øvelse, og der var det en person som kom inn og utkledd, og som oppførte seg da truende i lokalene, og det som skjedde da, var at en av lederne ble så redd, fordi den øvelsen var ganske realistisk, ble så redd at den trakk seg tilbake på kontoret sitt, låste døra og gjemte seg inne der på kontoret, mens de ansatte de ble stående igjen i situasjonen. Og du, det her håper jeg aldri skjer ute på en arbeidsplass. Jeg håper heller ikke at det skjer noen trusselsituasjoner der ute til å begynne med, selvfølgelig. Men det her er et eksempel på det stikk motsatte av å ta ansvar for menneskene du leder. Selvfølgelig en situasjon som setter det på spissen, men this is from real life people, så det skjer. Så du, det første tegnet du kan se etter er det her: har du en sjef, eller har du en leder? Og hvordan opptrer den lederen din i hverdagen? Er lederen mest opptatt av å bestemme, kontrollere, eller får du mer feelingen av at de er opptatt av å støtte de ansatte og legge til rette for at de kan gjøre en god jobb og ta ansvar, både i gode tider, men også i vanskelige situasjoner. Og så, prinsipp nummer 2, og det her er viktig, og det er at som leder så er du en flokkleder. Og det handler jo ikke om at du skal være den som bestemmer mest, men det handler om at du har en viktig posisjon i gruppa. At det du gjør, hvordan du reagerer, og hvordan du møter mennesker, det påvirker hvor trygge de ansatte føler seg, og det har veldig mye å si for kulturen du setter i gruppa. For det er sånn at vi mennesker, vi trenger å føle oss sett, vi trenger å føle oss hørt, og vi trenger å bli forstått. Og vi mennesker, vi trenger å mye mer ros, og mye mer anerkjennelse og tilbakemeldinger enn det mange ledere tror, og jeg er leder selv i en deltidsjobb, og jeg har jobbet som leder i mange år, og jeg tror aldri jeg klarer å gi nok ros, eller aldri klarer å gi nok tilbakemeldinger, så det er noe man hele tiden må jobbe med, men her er andre siden av det. Fordi mange ledere tenker over resultater. Selvfølgelig, fordi organisasjonen de jobber i, de tenker gjerne resultater, og ja, du skal skape resultater, men her er det mange som bare tenker på det resultatet. Og det blir en sånn stor feil. Fordi de glemmer menneskene de skal lede. Og mange som jeg har snakket med i samtaler de siste årene, så er det nettopp det her som skjer. De glemmer flokken sin, fordi de er jo flokklederen, de menneskene de skal lede, fordi de blir alt for opptatt av system og organisasjon og regler og resultater. Men du, når du skaper resultater som leder, så gjør du det ved å sette menneskene og gruppa først, ved å gjøre de gode og gi de ansatte det de trenger for å bli gode, sånn at de kan skape de resultatene. For det er sånn de blir i stand til å levere best mulig. Og du, en sånn liten disclaimer her. Det betyr ikke at alt er lederens ansvar, på ingen måte, fordi alle på en arbeidsplass har ansvar for å skape et godt arbeidsmiljø,
og de har ansvar for at de samarbeider på en god måte, og at de bidrar på en god måte. Men som leder så har du også et ekstra ansvar for de menneskene og det miljøet som du er leder for. Så det andre tegnet du kan se etter her bidrar lederen din til at folk føler seg trygge på jobben? At de føler seg sett og i stand til å gjøre en god jobb? Føler du deg sett? Føler du deg forstått? Føler du deg hørt? Eller det sånn at lederen mer skaper litt usikkerhet? Det uklare roller? Det avstand? Det en kultur der folk gjerne bare holder litt tilbake? Alright. Nummer 3. Og det handler om at gode ledere, de skaper gode betingelser for at mennesker kan prestere på arbeidsplassen. Fordi vi mennesker, vi presterer jo ikke nødvendigvis best fordi vi blir kontrollert, eller fordi vi blir bestemt over. Det jo snarere tvert imot. Vi trenger å oppleve mening i jobben, at vi mestrer jobben på en god måte, og vi trenger å kjenne på autonomi, og vi trenger å kjenne på tilhørighet. Og dette her med mening, at vi forstår og får det også formidlet gjennom lederen, hvorfor arbeidet vårt betyr noe. Og dette med mestring, at vi får opplæring, at vi får muligheten til å utvikle oss, at vi får brukt styrkene våre, det vi gode på. Og autonomi, det så viktig at vi får den tilliten og handlingsrommet til å gjøre jobben vår uten å bli mikrostyrt. Og tilhørighet, at vi opplever at vi en del av noe større enn oss selv, at vi betyr noe for menneskene rundt oss, og det som leder å skape den kulturen. Sette premissene for å skape den kulturen. Så god ledelse, det handler mye om å finne den balansen mellom å skape retning og gi frihet, og det mellom å stille krav og det å gi støtte. Så det tredje tegnet du kan se etter her, legger lederen din til rette for at du kan gjøre en god jobb på en best mulig måte? Får du den støtten du trenger? Får du tillit og den friheten du trenger? Eller opplever du mer at lederen gjør jobben rett og slett litt sånn vanskeligere enn det den trenger å være? Får du brukt det beste i deg på jobb? For hva egentlig god ledelse, og hva egentlig en god leder? Jeg tror sånn for meg, etter å ha jobbet som leder i mange år, og har jobbet med ledere, og i samtaler, i lederutvikling, det handler mye om de 3 tingene her. Hvordan lederen forstår lederrollen, hvordan lederen møter menneskene, hva slags menneskesyn lederen har, og hvilke betingelser lederen skaper for at de ansatte skal lykkes. Og så det særlig det her som har blitt veldig viktig for meg, og det om du villig til å ta ansvar, også når ting ikke alltid går bra eller helt som planlagt. Og du, her det viktig å si en ting til, og det at dårlige ledere som har et utviklingspotensial, ikke det samme som at de dårlige mennesker, for det hører jeg en del av. Og du, selv om du en veldig dårlig leder, så betyr ikke det at det et dårlig menneske. Min erfaring det at mange gode mennesker som kanskje aldri har fått ordentlig opplæring i det å være en god leder, eller opplæring i ledelse, punktum. Eller som har hatt dårlige forbilder i lederrollen. Dårlige forbilder for hva god ledelse For du, det det mange ledere, hvordan det de blir ledere i dag? De dyktige i faget sitt, i jobben de har, og så blir de ledere ut av det. Men det jo et helt annet fag å være leder enn å være god i faget sitt. Det 2 helt forskjellige ting. For du kan være den absolutt beste fagpersonen på arbeidsplassen, men som leder så kan du likevel være veldig dårlig rustet til å lede mennesker. Og det nettopp her mye av problemet ligger, tror jeg. Det at vi bruker mye tid på opplæring og utvikling av faglig kompetanse. Det en bra ting, men kanskje burde det brukes like mye, om ikke mer, ressurser og tid på trening av mellommenneskelige ferdighetene som ledelse faktisk krever. For det ikke enkelt å være leder. Hvis du leser litt forskning eller snakker med ledere, det som går igjen og igjen at de føler seg alene, og
De føler seg utilstrekkelige i jobbene sine. Så det du kan gjøre, hvis du er en ansatt og du har en leder, støtt lederen din gjennom å være så tydelig du kan på hva du trenger for å få det beste ut av deg, fordi det er til det beste for deg, og det er til det beste for lederen din, og det er til det beste for bedriften eller organisasjonen du jobber i. Del gjerne den episoden her med noen du tenker trenger å høre det her. Tusen takk for at du lytter til Jobb med mening. Vi ses i neste episode.